Og så er vi kommet da til andre stasjon. Som jeg sa, fordypning gjennom motgang og nederlag, fristelsen til å gå andre veier. For trass i begeistring og kallsbevissthet hos den unge Olav, så gikk det ikke slik han hadde tenkt. Han ble jaget fra landet og satt der i utlendighet, nettopp i Russland, i Novgorod, kanskje til og med i Kiev, hos sin svoger Jaroslav. Skal vi minne om også at Jaroslavs kone Ingegerd var datter av svenske kongen og var gammelkjæresten til Helge Olav. Han fikk henne ikke, for han var ikke sett på som fin nok, så han fikk en halvsøster av Ingegerd, som var resultatet av unionen mellom svenske kongen og en tjenestepike. Men de må ha bevart kjærligheten på et visst vis, for når Olav da tok med sin unge sønn, Magnus, så var det tanten Ingegerd som tok seg av ham, også når Olav omsider drar tilbake vestover til Norge. Fra tiden i Novgorod forteller Olav den hellige saga, altså Snorre Sturlason. Det er sagt at kong Olav var en from mann som var trofast til Gud alle sine levedager. Men efter at hans makt minsket, mens motstanderne ble sterkere, så la han all hug på å tjene Gud. Da hadde han ikke noe annet å tenke på som kunne ta ham bort fra det, og heller ikke noe av det arbeid som han før hadde hatt mellom hendene. Vi ser for oss Olav, som sitter i Novgorod, og spør seg, «Ah, denne ungdommens drøm og håp, er det noe som er verdt å satse på? Eller skal jeg høre på min måg, Jaroslav, som sier, men Olav, glem nå Norge. Her er det jord, her er det land og folk. Skap deg et rike her i øst.» Vi synger tredje vers av utgitte hymne. Har du flere eksemplarer av... Så får vi konkurrere. Kong Olav sto i Gardavari, forvist fra Norges land. I nederlaget mintes han Guds kraft i åpens land. Vi hører teksten fra Jakobs brev, som også er andre lesning i Olavsmessen. «Om dere er utsatt for alle slags prøvelser, kjære brødre, så regn det bare for glede, i bevisstheten om at frukten av en prøvet tro er standhaftighet. Bare må standhaftigheten få komme til full utfoldelse, så dere kan bli fullendte og hele mennesker som ikke står tilbake i noe. Lykkelig den mann som står fast i prøvelsene, for når han har stått sin prøve, skal han motta livets seierskrans, som Gud har lovet alle som elsker ham.» Så underveis, i dag og videre i livet, sammen med den hellige Olav, la oss be til Herren vår Gud om at alle muligheter og utfordringer, alle seire og nederlag vi møter i våre liv, må føre oss nærmere Kristus.